At jeg bare kommer og suger meg. Da filmer du i 30-1080. Jeg filmer i 1080, 60. Wide angle. Yes, jeg skal 10 sekunder. Det har gått 10 sekunder. 2 timer og 51 minutter. Har du filmet det der? 30 fps. Sug meg. Jeg fikk det på teip. Jeg fikk det på teip. Jeg fikk det på teip. Eller var det i skolepatronen? Er du klar? Wow! Jeg gjorde det. Men du bare tar meg skiene. Men jeg tror det er enklere hvis du liksom samler skia litt i det du gjør det. Så i det du går... I det du gjør det... Faen, ass. Brynnen er fekk. Mission failed. Floating around in ecstasy, so don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time. Star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. Så du den? Oi! Headshot! Ikke sant, jeg er med videoen på YouTube. Du skal bli med, ja? Ja, ja.